first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so Noel, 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 Noel. Born is the King of Israel. They looked up and saw a star shining in the east beyond them far. And to the earth it gave great light, and so it continued both day and night. Noel, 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 Noel. Born is the King of Israel. I like måned. Okay, så en liten sånn der side note da. Jeg har nettopp blitt forfulgt av en tigger. Hun står på andre siden av Stortinget her. Jeg livredd. Og så hun kommer jo borten her gang på gang på gang. Og bare, please, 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 give me money. Og jeg blir så lei. Jeg blir skikkelig lei. Så nå rømmer jeg, Karl Johan, og gidder jeg ikke med. Og hjertelig velkommen til en helt ny vlogg med meg her i dag. Jeg vil fortelle litt om turen min til Oslo. Det var jo en egentlig veldig hyggelig tur. Jeg er egentlig veldig glad i Oslo. Det er en veldig rik by. Det er en by som, hvis jeg kan sammenligne det med New York, så er det en by som aldri sover. Du finner alltid noe å gjøre der, og uansett om det er en tirsdag kveld eller en søndag formiddag, det er alltid noe å gjøre. Og det liker jeg veldig godt med i Oslo, deriblandt. Men jeg var jo der i november, og det var jo egentlig veldig interessant tur. Jeg ble jo forsøkt rama, tror jeg i hvert fall. Jeg gikk nedover Karl Johan, og der kommer en av de her rumenske tiggerne og spør om penger. Og så sier jeg bare nei. Og så står jeg og tekster på telefon. Men hun bare, excuse me, can I ask you something? Og jeg bare, ok, hva er det du vil liksom? 10 kroner for coffee? Og jeg bare, nei. Altså, du har mest sannsynligvis mer penger i den posen din enn jeg har for hele måneden liksom. Så jeg kan ikke finne sånn råd til kaffe til deg liksom. Jeg sa jo ikke det, men jeg sa nei, beklager. Men hun her tok ikke nei for et svar. Hun følte etter meg fra Kirkerista i Oslo og helt opp til Stortinget. Og det mest syke med det hele er at jeg gikk jo innom en bodyshop og blush også.
Og jeg var inne lenge i de to butikkene, og hun følte fankeren etter meg. Altså, det var helt sykt. Jeg ble jo da selvfølgelig livredd, men takk og lov for meg, så sto det politi ved Sara. Så jeg tror kanskje at det var derfor hun sluttet å følge opp til meg, fordi hun oppdaget dem. Eller de oppdaget henne, jeg vet ikke, fordi samboeren min ringte, og jeg var jo dritredd, ikke sant? Så jeg bare, det er noen som følger etter meg, og helt nøye, ikke sant? Så går kjapt over plassen på Stortinget der, og sånn. Så jeg fikk ikke med meg hva som skjedde til slutt, men jeg måtte gå opp igjen, så jeg gikk på en måte, hvis vi har Stortinget her da, så sto hun liksom her, og så var det Sara der. Så jeg gikk da over Stortingsplassen, og så måtte jeg da gå rundt den parken, fordi det var der jeg skulle møte samboeren min. Så ja, jeg vet ikke hva som skjedde, men det var kjempeekkelt, og jeg var redd for at ved neste sving så ville da stå en sånn mafia-boss og skulle banke skiten ut av meg. Altså, jeg var livredd. Det var ikke gøy i det hele tatt. Men det som var gøy da, det var jo å ta en liten sånn shoppingtur i Oslo. Og jeg tenkte jo at jeg skulle ta en sånn liten sånn haul på hva jeg kjøpte i Oslo. Fordi det ble jo litt grann, ikke sånn kjempemye, men det ble jo forbitt litt. Jeg var jo innom Arkaden i Oslo, og der har du jo Tiger. Og det er en butikk jeg aldri har vært innom, så jeg gikk jo litt sånn bananas. Og jeg var jo også innom Body Shop, som sagt, der kjøpte jeg ingenting. Men det var en veldig hyggelig dame hun som jobbet der. Hun var veldig lett å snakke med og bli hyggelig. Jeg må jo også nevne det at jeg fikk lov til å filme inne der, så lenge hun fikk lov til å rydde litt først. Fordi hun syntes det var så rotet i hyllene. Jeg syntes ikke det. Så jeg følte i hvert fall at jeg måtte få filme litt grann, altså som blogger inne der. Og i hvert fall da den hylla i huset så pent hadde stått opp. Ok, da setter vi den sånn, og så setter vi den sånn. Nei, en millimeter lenger dit. Og så det var liksom sånn, og så bare sånn. Ja, fint. Men jeg kan jo fortelle videre da om turen min til Lush. Det er en butikk i Karlavann, og den butikken elsker den. Altså, hun dama der som jeg har vært mest borte i når jeg har vært innom Lush i Oslo, hun heter Charlotte. Hun er super! Hun burde komme langt til den kjeden også, eller generelt langt i livet. Altså, det er en helt fantastisk dame. Altså, hvis du noen gang har lyst til å oppleve god kundeservice, så går du til Lush i Karl Johan, til hvertfall Charlotte, og så resten av jentene der også er bare helt amazeballs. Altså, det er helt fantastisk. Men jeg bruker jo de to her fra Lush. Jeg bruker også noen shampoo og en såpe fra Lush. Men jeg vil i hvert fall vise de to her. Jeg kjøpte ikke de nå, men jeg har veldig lyst til å vise dem likevel, fordi jeg er så fornøyd med dem. Den her bruker jeg på morgen. Den lukter så sykt godt. Det er da orkidé og mandelolje. Altså, jeg må bare lukte på den nå. Jeg skulle ønske jeg bare kunne dytte duftet over til dere. Den lukter helt fantastisk. Og så bruker jeg også toneren fra Lush. Det er da lavendelvann. Og da, den her bare sprayer jeg et par spray, 2-3 stykker, på en sånn cotton pad, og så bare går over. Helt fantastisk, de to her. Jeg er så glad i dem. Jeg kjøpte jo også på Tiger, som jeg nevnte i sted. Så kjøpte jeg noe godteri. Jeg har ikke smakt på de her enda. Jeg tror kanskje at i det jeg var på vei ut av butikken, så jeg bare, billig godteri, jeg må ha det, jeg er sulten, så ja. Det var i hvert fall historien med det. Jeg kjøpte meg også en pen, som jeg synes var råkul! Altså, det her er min type humor, liksom. Ja, beklager deg latteren her, men altså, jeg synes den bare var helt kul. Altså, du. Jeg kjøpte også den koppen her. Det er en sånn som skal bli sånn som det er her, når den blir varm. Så jeg er veldig spent på å sjekke ut den. Det tenkte jeg skulle gjøre nå.
Til sist så kjøpte jeg også to deksler til iPhone 6, 6, 6 og 7. Og de er så søte, altså det er sånne enhjørninger. Og det er både en rosa og en i sølv. Men da vil jeg jo også takke for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!